I denne videoen skal vi vise hvordan man registrerer frammøte på deltakerne i kursadmin. Først går man til kurssenteret ved å klikke på kurs, og deretter velger man det kurset man skal arbeide med fra venstremenyen. Det to ulike måter å registrere frammøte på i kursadmin. Man kan enten fylle ut en frammøteliste på ark eller fil. Den skal da se slik ut. Eller man kan registrere frammøte i systemet på fanen frammøteregg. Vi skal først se hvordan man kan registrere frammøte ved å fylle ut en frammøteliste på papir eller som fil og laste opp denne til systemet. Her et eksempel på en ferdig utfylt frammøteliste med navn på deltakerne, bostedsadresse, postnummer, kjønn, fødselsår og hver enkelt opplæringskveld med frammøte, og oppsummert hvor mange timer deltakelse hver enkelt deltaker har. Disse timetallene skal du siden registrere når du avslutter kurset. Denne frammøtelisten lagrer du på din PC, og skal så siden laste den opp i systemet. Når du har lagret frammøtelisten på din PC, skal du laste den opp til kurset. Du klikker da på Rediger, og deretter Last opp ny fil. Finn så fram filen fra din PC. Klikk Åpne, og til slutt Lagre. Frammøtelisten nå lastet opp som fil. Klikk Lagre og avslutt, og husk å legge inn korrekt antall timer deltakelse per deltaker når du avslutter kurset. Den andre måten å registrere frammøte på å registrere hver enkelt kursdag på fanen frammøteregg i kurssenteret. Når vi opprettet kurset, lagde vi en kursplan som viste alle kursdager. Den vil du finne igjen ved å klikke på denne rullemenyen. Du kan også opprette nye dager ved å klikke ny dag, velge dato, starttidspunkt og lengde på kursdagen. Når du skal registrere frammøte på en deltaker, klikker du på nytt på rullemenyen, velger den enkelte dagen, og klikker Fyll inn deltakertimer. Du kan nå velge at alle var til stede, eller at ingen var til stede. Hvis kun to av deltakerne var til stede, anbefaler jeg å velge først alle, og deretter fjerne deltakelsen på den ene deltakeren. Klikk til slutt Lagre. Registrer så frammøte på alle kursdagene dere har gjennomført. Når du har registrert frammøte, det siden mulig å undersøke hva som registrert. Du kan enten undersøke hva som registrert på en bestemt kursdag ved å velge denne kursdagen, og så klikke Fyll inn deltakertimer. Du vil da se hva som registrert denne kursdagen. Det også mulig å undersøke hva som registrert på hver enkelt deltaker ved å klikke på blyanttegnet på linjen til denne deltakeren. Du vil da kunne se 10 og 10 frammøtedager.